Velkommen til nok en screencast om Drupal. I denne filmen skal vi vise hvordan du bruker aggregatormodulen til å hente nyheter fra et annet nettsted og vise det på ditt eget. Dette er aktuelt for eksempel hvis du har et fotballnettsted og viser de siste nyhetene fra Dagbladet eller VG om fotball. Det fungerer kun hvis nettstedet du skal hente nyhetene fra har en RSS-feed. Og det er det ikke alle som har, men for eksempel VG har det. Så på mitt testnettsted vil jeg legge inn siste nytt fra rampelys på VG. Så for å komme i gang så må vi aktivere modulen aggregator, som er oversatt med nyhetsinnsamler på norsk. Da tar det gjerne litt tid når vi skal aktivere den, så vi får bare smøre oss med tålmodighet. Når en modul er aktivert, så får du to valg, tillatelser og konfigurer. Konfigurering skal vi ikke bry oss om nå, men tillatelser er viktig. Hvem har lov til å se det her? Og da ser vi at vise nyhetsstrøm, eller se en nyhetsstrøm, det må også anonym bruker få lov til hvis det skal vises på nettstedet ditt. Og så skal vi da definere en nyhetsstrøm, og da er det ikke så lett å finne ut hvor man setter det opp. Men det er i hvert fall under oppsett. Da kunne du gått til hovedsida og lest her, og da finner du en nyhetsinnsamler under vevtjenester eller nettjenester. Og ser du at nå har vi ingen her. Vi kan legge til nye, og når vi har lagt til, så vil det bli dannet en blokk som vi kan gjøre tilgjengelig på nettsida vår. Så vi legger til en nyhetsstrøm. Siste nytt fra rampelys. Og da må vi finne den feeden. Da søker vi etter RSS på VG. Det har de. Så tar vi og velger rampelys. Og da genererer de en URL til oss som vi kan kopiere og ta med oss tilbake til Drupal. Og da har vi lagt den til, og vi kan legge til flere, men jeg er fornøyd og vil bare se på den jeg har. Og nå sier jeg null nyheter, og da må vi oppdatere. Og det gikk bra, vi fikk 10 nyheter som er hentet. Hvis feeden hadde vært ugyldig, så hadde det kommet en feilmelding om det. Så nå kan vi bare aktivere den blokka her under struktur. Og plutselig så har vi nyheter fra VG sin rampelysavdeling på vårt eget nettsted. Så her, siste nytt fra rampelys. Vi kan gå direkte til VG, vi kan se flere nyheter på vårt eget nettsted. Stem på folkets TV-favoritter. Ja, det hørte spennende ut. Takk for meg. Dette var et eksempel på bruk av aggregatormodulen.